Ja, takk for invitasjonen hit. Jeg skal prate med utgangspunkt I en bok som heter Gjeld, hvordan Vesten lurte seg selv. De økonomiske konsekvensene av de sammenhengende feilgrepene men man kan identifisere over de siste 25-30 år. Og litt også da basert på en bok som heter Troen på markedet, nyliberale strateger, som jeg og Håvard Nilsen redigerte, som går mer på ideologien bak, og hvem som på en måte har vært med på denne nyliberale omveltningen av økonomien. Og det som jo på en måte helt utrolig at Vesten som på en måte sto på toppen og ledet altså havnet I en situasjon som begynte da I 9. august 2007, da BNP Paribas ikke lenger ville innløse huslån på, basert på innløse fond med sikkerhet I amerikanske huslån. I Storbritannia fikk det første run on the bank på 150 år, da Northern Rock gikk under. Og 5. september 2008, som skulle stående som finanskrisens hoveddag, så gikk Lehman Brothers under med ordene til George Bush, som et misjonær I dødelighet. This sucker could go down. Og Lehman Brothers gikk I bøtta, og I historien kjenner vi jo, da ble på en måte dette helt klart, at det ikke mulig å skjule det. Det fundamentale problemer I finanssystemet, sånn som det bygd opp. Og det kommer jo da fram samtidig alle mulige andre politiske og strukturelle problemer som veldig godt beskrevet nå både fra Hellas og Portugal. Så banken her grunnlagt I 1850 overlevde to verdenskriger, den amerikanske borgerkrigen og store depresjonen. Den overlevde altså ikke Vestens største oppgangsperiode. Da vi på egentlig hadde stått på toppen av verden med Greenspan her, Larry Summers og Rubin som var statssekretær for Finansdepartementet og han var minister. De hadde på en måte reddet Asia fra Asiakristen på slutten av 90-tallet. Og så var ingen liksom over, ingen ved siden av det vestlige systemet. Dette hadde de full kontroll på. Og I Europa så jo Helmut Kohl kanskje den fremste representanten på de som reformerte systemet. Han var kansler fra 82 til 1998. Han sto for tyske gjenforeningen. Han la grunnlaget for euro og utviklet da sammen med Mitterrand og andre den europeiske integreringen. Frihet, vårdstand, sikkerhet. Og det på en måte USA, EU, nye og gamle verden som ledde systemet, og som på en måte hadde kontroll på det. Samtidig så hadde vi da en overgang fra det man kan kalle den nordatlantiske sosialdemokratiske orden, den begrepet lånt av Bradford Long og Cohen, som skrev en bok som heter When Other People Have the Money, som det en beskrivelse av som har skjedd med USA, som da har falt betydelig de siste 20 årene. Da hadde fokus på liberalisering, bærekraftig økonomisk vekst, balanserte budsjetter, mer balanserte budsjetter, profittdeling, balanserte budsjetter innenfor en skatteinngang som står I forhold til forbruket. Profittdeling betyr at lønningene følger produktivitets- og utviklet da sammen med Mitterrand og andre den europeiske integreringen. Frihet, vårdstand, sikkerhet. Og det på en måte USA, EU, nye og gamle verden som ledet systemet, og som da på en måte hadde kontroll på det. Samtidig så hadde vi da en overgang fra det man kan kalle den nordatlantiske sosialdemokratiske orden, den begrepet lånt av Bradford Long og Cohen, som skrev en bok som heter When Other People Have the Money, som det en beskrivelse av som har skjedd med USA, som da har falt betydelig de siste 20 årene. Da hadde fokus på liberalisering, bærekraftig økonomisk vekst, balanserte budsjetter, mer balanserte budsjetter, profittdeling, balanserte budsjetter innenfor en skatteinngang som står I forhold til forbruket. Profittdeling betyr at lønningene følger produktivitetsveksten I økonomien. Vi fikk utviklet velferdsstaten, og vi hadde en Keynes-inspirert økonomi, nå døde ikke noen kan I 46, men her sitter jo Keynes da på Bretton Woods-konferansen I 44, som la grunnlaget for den moderne verden, altså man fikk med regulerte valutakurser, bygde opp internasjonale institusjoner, og det Keynes var mest redd for, det var ubalanse. Så fikk man en overgang, det var jo utfordringen på 70-tallet, med høye oljepriser, man fikk såkalt stagflasjon, høy inflasjon, og høy arbeidsledighet, det var ikke I tråd med sånn som Keynes økonomi ble oppfattet.
Sveriges Riksbankspris I økonomi gikk til Hayek I 74 og Friedman, en del av den nyliberale gruppa, som også da knyttet til det man kaller Montpelier Society, som jo gir en, liksom, som var en egentlig realister, ikke på en ganske stor skillnad, men likevel med et ønske om en mye, om å få staten ut av markedet og få større markedsstyring. Men vi har det politiske endringer også. Deng Xiaoping startet I Kina I 1978. Hans rolle kan neppe undervurderes. Thatcher I 79, there is no such thing as society. Reagan sa at de mest skremmende ord I det engelske språk, det jeg fra staten, jeg fra myndighetene, og jeg her for å hjelpe deg. Kohl kom I 82. Han var liksom preget av ettergrasjonen, kald krig og alt sammen, og skulle alt liksom gjenforenes. Greenspan ble sjef for, skal vi si, den pengepolitikken I USA gjennom å bli sentralbanksjef I Federal Reserve Chief 1987, og han på en måte fikk et politisk skifte I mange land samtidig, og Murens fall I 1980 legitimerte da restens suksess. Man fikk det man kaller The End of History, som et kjent sitat da fra Fukuyama, kapitalismen har seiret, man står på toppen, heretter så det bare grei skuring, man kunne kjøre videre på kapitalismen I en mer ekstrem form. Man hadde ikke noen disiplinerende Sovjetunion som lå der og disiplinerte systemet. Og for å si som Erik Greiner som sagt, Vesten begynte å tro på propagandaversjonen av sin egen ideologi. Men det man ikke glemte var at man fikk med Østblokkens fall millioner inn I tjenestesektoren, et liberalisert arbeidsmarked. Og gjennom frihandel med de undervurderte kommunister, så fikk man da 500 000 arbeidere inn I vareproduksjonen. Men med en nyliberal innhold, for han ville ikke ha med øyboerne, han så ikke hva Storbritannia hadde inne dette her å gjøre. Og hvis han så på 80-tallet hvordan Thatcher satt og holdt på vesken sin I Brussel, så kan han antagelig helt rett. Men man utvidet da med Nord-Europa, også da I 94, og Norge var jo tenkt å være med I begge runder. Og det mange, tror jeg, selv Stoltenberg blitt bra for det nå, som skal dømme etter forsiden på klassekampen I forrige lørdag, hvor han sa at jeg har bedre ting å bruke tida på enn å få Norge inn I Europa. Og det jo en ganske sterk erkjennelse etter, skal vi si, 50 års diskusjon I Norge fra EEC på 60-tallet til 2011. Men så tok man inn Sør-Europa da I 86, da Portugal og Spania ellers kom inn opp igjen. Og husk at de kom jo da fra å være militærdiktaturer som alle falt I midt på 70-tallet. Så de hadde, som de også vært inne på, store strukturelle etterslep, store mangler I infrastrukturen og I industrialiseringen. Men her gjorde EU en god jobb. De bygde opp Portugal og Spania, satset på industrialisering. Hellas var også på mange måter på god vei. Og så falt muren. Helmut Kohl hadde jo dratt en sånn kjapp introdusering av Østtyskland. Det var ikke noen industrialiseringsprosess der. Mye av den gamle industrien falt. Man kjørte Østtyskland inn, og det ble en veldig krevende prosess, og tysk økonomisk vekst har ikke vært den samme siden. Tysk økonomisk forbruk, innenlands forbruk, har på en måte vært veldig lavt etter den tiden. Og her tenker jeg, her kunne man igjen ha stoppet. Her hadde man på en måte tatt inn Sør-Europa, man hadde tatt inn Østtyskland, ryddet opp alt etter den gamle etterlandskapet etter 2. Verdenskrig og etter militærdiktaturen og framveksten av den. Men det gjorde man ikke. Den nyliberale ideologien tilsa det at store markeder gjør det bedre, fri konkurranse, komparativ fortell til Ricardo, her det bare å kjøre på. Og 1995 satt opp, for da fikk vi Uruguay-runden, da ble man enige om en industrial, om en verdenshandel som skulle inkludere landbruk, man skulle bygge ned industritollen, så den på mange sammenhenger noe nær null. Og I 2002 ble Kina medlem av WTO, som vi da ytterligere ga en trøkk inn på det frie markedet. Og da integrerte man også det fjerne Østen inn I dette her. Og man visste ikke hva man skulle gjøre med Østeuropa, og I 2004 fikk man også inn Østeuropa I det frie markedet innenfor aksjen Berlin, Paris, som det hele startet med, og som måtte liksom var bekymret. Og da tenker man at dette har vært et system da uten magemål, for å si det på den måten, sånn som jeg forstår det. Og når man da ser dette her, at det som her kunne være god kime til en utvikling I Sør-Europa,
Man kunde bruke kompetanse fra nord, man kunne bruke vilje i sør til å løfte seg selv. Så ble det selvfølgelig preget av at Øst-Tyskland kom inn, og tyskerne fikk en god del å gjøre på hjemmebane for å sitte forsiktig, pluss at tysk forbruk falt veldig, og de måtte, og de fikk en veldig fokus på konkurranseheten, selv for å bygge opp Øst-Tyskland. Så fikk man da i tillegg inn Kina, og så Øst-Europa. Og mens Kina, mens vi på en måte har stadig økt forbruket og vært så opptatt av industrialisering, så har på en måte det som har skjedd i Kina dreit seg om dette her. Beslutningen om å sette økonomi og produksjon i sentrum representerer mest fundamentale resultat som lå på under kamerat Deng Xiaopings ledelse i innsatsen for å skape orden av kaos. Er det noe kinesiske ledere liker, så er det orden. Og Jiang Zemin, som jo da overtok som president etter Deng Xiaoping, han oppsummerer på den måten, og det tror jeg veldig rett. Og det har jo da hatt store konsekvenser. Det betyr at Kina fra 1978 til 2011 eksporterer da i 2011 like mye på en dag som de gjorde i hele 1978. Og det betyr at Kina har gått forbi Tyskland som verdens største eksportør av varer. Det har de gjort på 30 år, basert på en ekstrem industrialisering, og en frihandel som Klitschen er relativt naiv, og det som man kan kalle ikke for marxist-leninisme, men for markedsleninisme da i Kina, hvor de har brukt staten kreativt og markedet offensivt, og naiv vestlig frihandel helt fritt. Og så har de manipulert valuta, og så har det vært ekstremt eksport- og investeringsbasert, altså og kun fokusert på industrialisering og løfte gjennom det. Mens i Europa så har man da på en måte gradvis forskjøvet seg inn i noen andre sektorer. Dette er jo et litt langt foredrag, så jeg skal være litt forsiktig, men det som da er, da for å illustrere utviklingen i USA, da, så utgjorde industrien rundt 30% av USAs økonomi på 50-60-tallet, og snitt ut på 70-tallet, gikk ned til 12 da etter finanskrisen. Mens det vi kan kalle FIRE-sektoren, finans, forsikring og eiendom, gikk til opp over 20. Jeg ser at takk har 8% her, og det gjelder da bare finanssektoren, men jeg tror det veldig relevant å ta med resten her også, for det jo en del av samme summa. Og det betyr at Kinas industriens bidrag til Kinas BNP er rundt 2 billioner dollar. Det er mellom 1,5 og 2 da, og det er samme nivå som USA, men USA har da en økonomi på 14 billioner dollar, Kina har en økonomi på 6. Det betyr at Kina er litt over der USA var på 50-tallet i industriens betydning. Og dette er jo helt annet. Og så begynner man på hvordan dere får til det, og da er vi jo liksom tilbake til dette med euro- og valutakurser. De har altså bundet valutaen sin til rundt, begynte da å binde valutaen sin til at de måtte gi over 8 yuan for 1 dollar. Og det betyr at når du da har gått fra at det var nesten 1 til 1, 1 i 80, til at det var nesten 8 her, så har det gitt en ekstremt insentiv for å kjøpe varene fra Kina, samtidig som import for kineserne blir relativt dyrt, og det blir veldig vanskelig å eksportere til Kina. Så de vant da yuan til dollar på veldig høyt nivå, som gjorde det altså når senere, når dollaren svekket seg, sånn som her, og euroen var etablert, og sånn, når du ser dollar, euroen var ganske lav i forhold til dollar fram til 2002, så gikk den rett i taket, liten justering, og så gikk den opp igjen. Når euroen da steg i forhold til dollar, så steg jo selvfølgelig kjøpekraften til euro for kinesiske varer, fordi yuanen falt jo parallelt med dollar. Og vi fikk da en utvikling i handel med den europeiske handelen med Kina, som går sånn, altså handelsbalansen er på den høyre aksen, så den ligger liksom pluss minus null her. Når det kommer da til 2000, så begynner det å stige litt, og så går det rett i taket. Og dette her presser jo selvfølgelig ut veldig mye av den sårbare industrien i EU, og den har vært da i Sør-Europa. Mens tyskerne har greid å profitere på det, så har Sør-Europa tapt betydelig. Så valutakursene og euro-prosjektet har også vært med å undergrave disse prosjektene. Og når man da i tillegg vet at tyskerne da har at svagt tysk innlandsforbruk som er kompensert gjennom eksport, og en kjenner Agenda 2000 og Hartz 4 som alle gikk inn på å senke lønningene
samtidig som man skulle øke produktiviteten, og det viste jo prisrepresentanten at hadde vært veldig vellykket, så har vi da endt opp med at tyskerne har gjort noe av det samme som Kina. De har industrialisert kraftig, hatt lavt innenlands forbruk, og for å sikre seg at D-marken ikke skulle stige gjennom, gjennom store eksportoverskudd, så bandt man på en måte D-marken til drakmen gjennom eurosamarbeidet for å sette det på spissen. Og sånn sett forsterket ubalansene som allerede var der. Og så ser man at den tyske eksporten går da i hovedsak til EU, og så har de litt til Kina, den har økt noe, men det tall fra 2006-2007, ja. Men EU har da også satt unna mye, så den tyske strategien har også etter mitt skjønn vært med på å avindustrialisere deler av det øvrige EU. Da begynner vi å prate om ganske store prosesser, som etter mitt skjønn samlet sett har gitt store negative konsekvenser. Altså, D-marken ble, altså det å knytte D-marken til drakmen og til de øvrige valutaene var med på å holde den valutaen nede, litt som kineserne knyttet, knyttet yuanen sin til, til dollaren. Man kompenserte lav forbruk med eksport, og var med å bygge opp disse store ubalansene, hvor de tyske bankene da kanaliserte disse overskuddene tilbake til landet i sør. Og en måte å illustrere det på er jo denne, denne renteforskjellen fra tyske statsobligasjoner. Altså her er på en måte hvor mye mer renter, for eksempel det røde her da, hvor mye mer renter Spania måtte betale på sin statsgjeld i forhold til Tyskland, fram til eurosamarbeidet. Når det da begynte da i 91, nei, 99 formelt, så gikk jo dette ned i null, så kostnaden på å låne penger i sør ble da mye lavere enn det de var vant til, så man da kunne jo fortsette delvis underskuddsbudsjettering, for det har jo vært, men man har da på en måte ikke fått insentiv til å gjøre strukturelle endringer i økonomien. Og når dette er på en måte sprakk da, så gikk det forskjellen opp igjen, ikke sant? Så dette har vært en midlertidig periode hvor dette var mulig. Men det at man da fikk så lave kostnader, betydde jo også at man gjorde prisen på penger billig, for nå satte man jo da samme rente i Irland som man gjorde i Tyskland, og med veksten for eksempel var i Irlands økonomi, så fikk man jo da en boligboble som er jo da den største i vestlig historie, mye større enn den vi hadde i USA og også i Spania, så langt jeg skjønner. Fordi at da fikk du rente på 3%, når du kanskje skulle hatt rente på 10%. Så euroen har da vært med å forsterke de ubalansene som allerede lå der, og at du satte rentene til tyske forhold når du har lavt innenlands forbruk i land som hadde høyt forbruk, og det var høyt trøkk. Det er jo på en måte alle feil på en gang da. Og akkurat som du kan si at dereguleringen i USA skapte store problemer, så blir jo på en måte den, eller, den euro en form for deregulering som har skapt store problemer her, men det har skapt billige penger som kan blåse opp ubalanser over tid. Og da har man den såkalt inflasjonsmålen i politikken, at man har hatt lave renter til tross for høy aktivitet i økonomien, og så har man ikke målt den formuestigning som ligger i eiendom, for eksempel, det gjelder jo særlig norske forhold, så man har hatt lave renter til tross at prisen har gått i taket, og mange land har hatt negative realrenter, det vil si at det har vært stort stimuli for å låne penger og kompensere manglende lønns- og inntektsvekst og manglende industriutvikling gjennom å utvikle eiendomssektor og sånt. Og folk i Nord har kunnet bruke pengene sine på å reise sørover som turister. Og parallelt her så har man jo altså i 2008, som kanskje var på toppen av den gode perioden før liksom det smalt, så har jo da alle land, enten Italia, Spania, Storbritannia, Frankrike, USA, Japan, kjørt med underskudd på statsbudsjettene. Ser denne her. Så før finanskrisen så var alle underskudd på statsbudsjettene, enten de forestiller ikke, og det er det jeg mener at noe som brød sammen var altså profittdeling, man greide ikke lenger å skatte lenger på et grunnlag som ga en rimelig balanse i systemet. Det synes jeg er riktig å kalle medkonjunkturpolitikk, for Keynes idé om motkonjunkturpolitikk er jo å spare i gode tider, så du har til de dårlige. Her har man ikke spart til de gode, og følgelig har man jo heller ikke noe til de dårlige. Hvor har penger gått til? Ja, da har mye gått i boligpriser. Dette er Norge, hvis man ser på den justert for inflasjon, den begynner på 100, da, så den går til nesten 450, så er det 350% stigning basert på inflasjonsjusterte data.
Og hvis man da tar for eksempel Spania her da, så kom jo de også opp og fikk en høy vekst, mens Tyskland ligger her. Altså det har ikke vært noe vekst i boligprisen i hele tatt, det ikke noe vekst innen av forbruket i hele tatt. Hvis du setter renta etter det systemet, så får du da det systemet andre steder. Og dette da noen av de ubalansene som liksom med og ligger bak her. Jeg fikk noen plansjer da ifra Erik Reiner til tillegg, så hvis man sier at euroen har skapt store ubalanser, så har da den voldsomme utvidelsen hele tiden vært med på en måte å komme mye raskere enn man greide på fordøye. Og krisen i Europa skyldes da en, altså man i Østeuropa fikk man da øyeblikkelig frihandel, avindustrialisering og fallende sysselsetting i tidligere Østeuropa etter 1990. Man greide ikke å ta med seg industrien og fornye den, men man fikk en kollaps. Og så fikk man jo da en relativt rask integrering i EU i 2004. Og i stedet for at det virket til at lave lønninger i Østeuropa og høyere lønninger i Østeuropa skulle gjøre at østeuropeiske lønninger skulle gå dit, så fikk man da at vesteuropeiske lønninger falt, og så steg de noe i Østeuropa, men totalen ble at kjøpekraften til vanlige folk sank. Og samtidig så var dette da med å presse ut Sør-Europa, Sør-Europas både konkurransekraft, konkurranse om hvor industrien skulle plasseres, og også om midlene i EU til å utvikle landene i sør. Og dette etter mitt skjønn, altså det biter over for mye for fort, og får altså et helt ubalansert system, også i forhold til hvor mange som skal utvikles parallelt. Så det jeg skjønner da, så blir industrien som flyttet til Sør-Europa, det flyttet videre til Østen med Kinas integrering, eller det ble da utkonkurrert. Fordelingen i EU ble vanskelig med østutvidelsen. Gjeldsveksten i vest kamuflerte problemene. Altså det betyr at man fikk en boligboble og økt fokus på turisme. Euroen forsterket gjelden, altså man ga lav rente, til tross for økt gjeld privat og offentlig, som gjør at vi kunne holde dette gående mye lenger enn det som var ønskelig for Og da vender jeg tilbake til 61 igjen, da Ragnar Frisch skrev artiklen «Det uopplyste pengeveldet» i orientering i 61, så kalte han da EEC-systemet en form for det uopplyste pengeveldet. Og det som det på en måte satt inn i våre tider kan settes opp til, det at FIRE-sektoren erstattet industri, altså finans- og eiendomssektorforsikring. Man trodde gjeldsvekst kunne erstatte inntektsvekst, inflasjonsmål erstatte politisk styring. Euro kunne erstatte markedskorrektiv, vi må jo være ærlige nok til å si at det finnes et marked der ute som alltid korrigerer samtidig og alltid politikerne ser realiteten enda. Markedet trodde kunne erstatte finansreguleringen, skatterett kunne erstatte budsjettbalanse, og dermed så endte vi opp i en samlet faske som etter mitt skjønn er veldig krevende, og jeg ser ikke helt hvordan det skal løses, for å si det sånn. Det på en måte at alle skulle med samtidig, og man fjernet justeringsmekanismene gjennom felles valuta. De fire friheter skjulte etter litt over tid. Internasjonal frihet forsterket problemene. Og det som kalles David Ricardos komparative idé om internasjonal handel, det forutsatte at justeringene skulle komme gjennom at egne valutaer skulle styrke og synke pris. Som jeg har vært inne på, så har Kinas valutemanipulasjon og eurosystemet gjort at den justeringen er blitt borte. Og det har vært veldig store. Og Ricardo forutsatte altså fri flyt av varer i sitt system, men ikke av produksjonsfaktoren, altså du skulle ikke sende ut kompetansen og kapitalen, men du skulle flytte varene mellom land. Og disse tingene har man da fått glemt, men man bruker likevel Ricardo og denne type argumentasjon for ytterligere å øke markedet, og derfor på en måte, jo større markedet, jo bedre det har vært et mantra, og man har tatt utvidelse på utvidelse i systemet, uten å liksom greie å fordøye en utvidelse før man tar en ny. Og da har vi da fått situasjonen at med gjeld skal gjeld fordrives, så har det gått fra privat gjeldskrise til en statlig gjeldskrise. Illustreres jo da ved Hellas, utfordringen i Hellas. Hvis gjelda var på 145% av BNP i 2010, så har man rente på 6%, da, som cirka. Så har man inflasjon på 3, da får man 3% nettoøkning av gjelda. Økonomien krymper med 6, budsjettunderskudd på 9, og du ender ut med 163% gjeld i 2011. Og dette her er jo den deflasjonsspiralen som er nesten håpløst. At du får fallende priser, du får dyrere gjeld, du får høyere realrente, du får lavere forbruk,
og så går det I en nedadgående spiral, og det på en måte der vi står, hvordan bryter ut av den, og jeg tror det mulig å bryte ut av den uten en betydelig gjeldssanering, sånn som også representanten var inne på. Og med felles valuta, så skjer jo da tilpassningen gjennom intern devaluering, og det ikke at valutaen faller, men det at inntektene faller, det den eneste måten du kan tilpasse konkurranseevnen på, I tillegg at det øker produktiviteten, når valutamekanismen ikke lenger fungerer. Og valutamekanismen jo veldig viktig I denne sammenhengen historisk sett. Islandske valutakøppel har jo halvert seg, når hun falt med 50% siden, og de har jo nå sett alle fordelene med å ha den egne valuta. Ja. Too big to fail, ja. Man har hang I hele systemet seg, det kan bare... Det blir for mye for. Men vi kan forklare å stå der, og dette på en måte det Jens-nettverket som har utviklet seg, og som gjør at vi har denne debatten som nå. Altså, gjelden henger sammen. Mitt skjønns på en måte Tyskland, ja, de har ikke brukt penger selv, men de har vært like uansvarlige til å låne ut til for eksempel amerikanske selskaper, så det var jo flere tyske banker som var på randen av konkurs I 2008, og de har ikke vært spesielt ryddige I den prosessen, de har ikke vært spesielt ryddige til mitt skjønn I den interne euro-utlåningen, og derfor så blir dette gjeldsnettverket så vanskelig å håndtere, og siden gjelda I EU generelt høy, altså den ligger jo, altså Frankrike har jo en gjeld på rundt 90%, og Tyskland på 85%, Tanken man alltid har at okay, det var sånn før, men denne gangen det annerledes. Det tyder på at det ikke så mye som nytt under solen. Takk. Og han ville ikke ha med øyeboerne, han så ikke hva Storbritannia hadde inne I dette her å gjøre. Og hvis han så på 80-tallet hvordan Thatcher satt og holdt på vesken sin I Brussel, så hadde han antagelig helt rett. Men man utvidet da med Nord-Europa, også da I 94. Norge var jo tenkt å være med I begge runder. Og det mange, tror jeg, selv Stoltenberg blitt glad for det nå, som skal dømme etter forskjell på klassekampen I forrige lørdag, hvor han sa at de har bedre ting å bruke tida på enn å få Norge inn I euro. Og det jo en ganske sterk erkjennelse etter, skal vi si, 50 års diskusjon I Norge fra EEC på 60-tallet til 2011. Men så tok man inn Sør-Europa da I 86, da Portugal og Spania ellers kom inn 81, Og husk at de kom jo da fra å være militærdiktaturer som alle falt I midt på 70-tallet. Så de hadde, som de også vært inne på, store strukturelle etterslep, store mangler I infrastrukturen og I industrialiseringen. Men her gjorde EU en god jobb. De bygde opp Portugal og Spania, satset på industrialisering. Hellas var også på mange måter på god vei. Og så falt muren. Helmut Kohl hadde jo dratt en sånn kjapp introdusering av Østtyskland. Det var ikke noen industrialiseringsprosess der. Mye av den gamle industrien falt, og man kjørte Østtyskland inn. Og det ble en veldig krevende prosess, og tysk økonomisk vekst har jo ikke vært den samme siden. Tysk økonomisk forbruk, innenlands forbruk, har på en måte vært veldig lavt etter den tiden. Og her tenker jeg, her kunne man igjen ha stoppet. Her hadde man på en måte tatt inn Sør-Europa, man hadde tatt inn Østtyskland, ryddet opp alt etter den gamle... den etterlandskapet etter 2. Verdenskrig og etter militærdiktaturen og framveksten av den. Men det gjorde man ikke. Den nyliberale ideologien tilsa det at store markeder gjør det bedre, fri konkurranse, komparativ fortell til Ricardo, her det bare å kjøre på. Og 1995 satt opp fordi at da fikk vi Uruguay-runden, da ble man enige om en industrial om en verdenshandel som skulle inkludere landbruk, man skulle bygge ned industritollen, så den på mange sammenhenger noe nær null. Og I 2002 ble Kina medlem av WTO, som vi da ytterligere ga et trøkk inn på det frie markedet, og da integrerte man også det fjerne Østen inn I dette her. Og man visste ikke hva man skulle gjøre med Østeuropa, og I 2004 fikk man også inn Østeuropa I det frie markedet innenfor aksen Berlin. Paris, som det hele startet med, og som på en måte var bekymret. Og da tenker man at dette vært et system da uten magemål, for å si det på den måten, sånn som jeg forstår det. Og
når man da ser dette her, at det som her kunne være en god kime til en utvikling i Sør-Europa, man kunne bruke kompetanse fra nord, man kunne bruke viljen i sør til å løfte seg selv, så ble det selvfølgelig preget av at Øst-Tyskland kom inn, og tyskerne fikk en god del å gjøre på hjemmebane for å sitte forsiktig, pluss at tysk forbruk falt veldig, og de måtte, og de fikk en veldig fokus på konkurranseheten, selv for å bygge opp Øst-Tyskland. Så fikk man da i tillegg inn Kina, og så Øst-Europa. Og mens Kina, mens vi på en måte har stadig økt forbruket og vært så opptatt av industrialisering, så har på en måte det som har skjedd i Kina dreit seg om dette her. Beslutningen om å sette økonomi og produksjon i sentrum representerer mest fundamentale resultat som lå på under kamerat Deng Xiaopings ledelse i innsatsen for å skape orden av kaos. Er det noe kinesiske ledere liker, så er det orden. Og Jiang Zemin, som jo da overtok som president etter Deng Xiaoping, han oppsummerer på den måten, og det tror jeg veldig rett. Og det har jo da hatt store konsekvenser, for det betyr at Kina fra 1978 til 2011 eksporterer da i 2011 like mye på en dag som de gjorde i hele 1978. Og det betyr at Kina har gått forbi Tyskland som verdens største eksportør av varer. Det har de gjort på 30 år, basert på en ekstrem industrialisering, og en frihandel som Pilsen er relativt naiv, og det som man kan kalle ikke for marxist-leninisme, men for markedsleninisme da i Kina, hvor de har brukt staten kreativt og markedet offensivt, og naiv vestlig frihandel helt fritt. Og så har de manipulert valuta, og så har det vært ekstremt eksport- og investeringsbasert, altså og kun fokusert på industrialisering og løfte gjennom det. Mens i Europa så har man da på en måte gradvis forskjøvet seg inn i noen andre sektorer. Dette er jo et litt langt foredrag, så jeg skal være litt forsiktig, men det som da er, da for å illustrere utviklingen i USA da, så utgjorde industrien rundt 30% av USAs økonomi på 50-60-tallet, og stykket ut på 70-tallet, gikk ned til 12 da etter finanskrisen. Mens det vi kan kalle FIRE-sektoren, finans, forsikring og eiendom, gikk til opp over 20. Jeg ser at TAK har 8% her, og det gjelder da bare finanssektoren, men jeg tror det veldig relevant å ta med resten her også, for det jo en del av samme summen. Og det betyr at Kinas industriens bidrag til Kinas BNP er rundt 2 billioner dollar, og det mellom 1 og 1,5 og 2 da, og det samme nivå som USA, men USA har da en økonomi på 14 billioner dollar, Kina har en økonomi på 6, det betyr at Kina er litt over der USA var på 50-tallet i industriens betydning. Og dette er jo helt avgjørende. Og så begynner man på hvordan dere får til det, og da er vi jo liksom tilbake til dette med euro- og valutakurser. De har altså bundet valutaen sin til rundt, begynte da å binde valutaen sin til at de måtte gi over 8 yuan for 1 dollar. Og det betyr at når du da har gått fra at det var nesten 1 til 1, 1 i 80, til at det var nesten 8 her, så har det blitt en ekstremt insentiv for å kjøpe varene fra Kina, samtidig som import for kineserne blir relativt dyrt, og det blir veldig vanskelig å eksportere til Kina. Så de vant da yuan til dollar på veldig høyt nivå, som gjorde det altså når senere, når dollaren svekket seg, sånn som her, og euroen var etablert, og sånn, når du ser dollar, euroen var ganske lav i forhold til dollar fram til 2002, så gikk den rett i taket, liten justering, og så gikk den opp igjen. Når euroen da steg i forhold til dollar, så steg jo selvfølgelig kjøpekraften til euro for kinesiske varer, fordi yuanen falt jo parallelt med dollar. Og vi fikk da en utvikling i handel med den europeiske handelen med Kina, som går sånn, altså handelsbalansen er på den høyre aksen, så den ligger liksom pluss minus null her. Og når det kommer da til 2000, så begynner det å stige litt, og så går det rett i taket. Og dette her presser jo selvfølgelig ut veldig mye av den mest sårbare industrien i EU, og den har vært da i Sør-Europa. Mens tyskerne har greid å profitere på det, så har Sør-Europa tapt betydelig. Så valutakursene og euro-prosjektet har også vært med å undergrave disse prosjektene. Og når man da i tillegg vet at tyskerne da har hatt svagt tysk innlandsforbruk, som er kompensert gjennom eksport,
Og jeg kjenner Agenda 2000 og Hartz 4 som alle gikk inn på å senke lønningene samtidig som man skulle øke produktiviteten, og det visste jo representanten at hadde vært veldig vellykket. Så har vi da endt opp med at tyskerne har gjort noe av det samme som Kina. De har industrialisert kraftig, hatt lavt innenlands forbruk, og for å sikre seg at D-marken ikke skulle stige gjennom, gjennom store importoverskudd, så bank man på en måte D-marken til drakmen gjennom eurosamarbeidet for å sette det på spissen. Og sånn sett forsterket ubalansene som allerede var der. Og så ser man at den tyske eksporten går da i hovedsak til EU, og så har de litt til Kina, den har økt noe, men det er tallet fra 2006-2007, ja. Men EU har da altså tatt unna mye, så den tyske strategien har også etter mitt skjønn vært med på å avindustrialisere deler av det øvrige EU. Og da begynner vi å prate om ganske store prosesser, som etter mitt skjønn samlet sett har gitt store negative konsekvenser, altså D-marken ble, altså det å knytte D-marken til drakmen og til de øvrige valutaene var med på å holde den valutaen nede, litt som kineserne knyttet yuanen sin til, til dollaren. Man kompenserte lav forbruk med eksport, og var med å bygge opp disse store ubalansene, hvor de tyske bankene da kanaliserte disse overskuddene tilbake til landet i sør. Og en måte å illustrere det på er jo denne renteforskjellen fra tyske statsobligasjoner. Altså her er på en måte hvor mye mer renter, for eksempel det røde her da, hvor mye mer renter Spania måtte betale på sitt statsgjeld i forhold til Tyskland fram til eurosamarbeidet. Når det da begynte da i 99 formelt, så gikk jo dette ned i null, så kostnaden på å låne penger i sør ble da mye lavere enn det de var vant til, så man da kunne jo fortsette delvis underskuddsbudsjettering, for det har jo vært, men man har da på en måte ikke fått insentiv til å gjøre strukturelle endringer i økonomien. Og når dette er på en måte sprakk da, så gikk det forskjellen opp igjen, ikke sant? Så dette har vært en midlertidig periode hvor dette var mulig. Men det at man da fikk så lave kostnader betydde jo også at man gjorde prisen på penger billig, for nå satte man jo da samme rente i Irland som man gjorde i Tyskland, og med veksten for eksempel var i Irlands økonomi, så fikk man jo da en boligboble som er jo da den største i vestlig historie, mye større enn den vi hadde i USA og også i Spania, så langt jeg skjønner. Fordi at da fikk du rente på 3%, når du kanskje skulle hatt rente på 10%. Så euroen har da vært med å forsterke de ubalansene som allerede lå der, og at du satte renten etter tyske forhold hvor det var lavt innenlands forbruk i land som hadde høyt forbruk, og det var høyt trøkk. Det er jo på en måte alle feil på en gang da. Og akkurat som du kan si at dereguleringen i USA skapte store problemer, så blir jo på en måte den euroen en form for deregulering som har skapt store problemer her, men det har skapt billige penger slik at du blåser opp ubalanser over tid. Og da har man den såkalt inflasjonsmålen i politikken, at man har hatt lave renter til tross for høy aktivitet i økonomien, og så har man ikke målt den formuestigning som ligger i eiendom, for eksempel, det gjelder jo særlig norske forhold, så man har hatt lave renter til tross at prisen har gått i taket, og mange land har hatt negative realrenter, det vil si at det har vært stort stimuli for å låne penger og kompensere manglende lønns- og inntektsvekst og manglende industriutvikling gjennom å utvikle eiendomssektor og sånt. Og folk i Nord har kunnet bruke pengene sine på å reise sørover som turister. Og parallelt her så har man jo altså i 2008, som kanskje var på toppen av den gode perioden før liksom det smalt, så har jo da alle land, enten Italia, Spania, Storbritannia, Frankrike, USA, Japan, kjørt med underskudd på statsbudsjettene. Så før finanskrisen så var alle underskudd på statsbudsjettene, enten de forestiller ikke, og det er det jeg mener at noe som brød sammen var altså profittdeling, man greide ikke lenger å skatte lenger på et grunnlag som ga en rimelig balanse i systemet. Det synes jeg er riktig å kalle medkonjunkturpolitikk, for Keynes idé om motkonjunkturpolitikk er jo å spare i gode tider, så du har til de dårlige. Her har man ikke spart til de gode, og følgelig har man jo heller ikke noe til de dårlige. Hvor har penger gått til? De har da mye gått til boligpriser,
Dette Norge, hvis man ser på den justert for inflasjon, den begynner på 100, da, så den går til nesten 450, så det 350% stigning basert på inflasjonsjusterte data. Og hvis man da tar for eksempel Spania her, da, så kom jo det også opp og fikk en høy vekst, mens Tyskland ligger her. Altså, det har ikke vært noe vekst i boligprisen i hele tatt, det ikke noe vekst innen av forbruket i hele tatt. Hvis du setter renta etter det systemet, så får du da det systemet andre steder. Og dette da noen av de ubalansene som liksom med og ligger bak her. Jeg fikk noen plansjer da ifra Erik Reiner til tillegg, så hvis man sier at euroen har skapt store ubalanser, så har da den voldsomme utvidelsen hele tiden vært med på en måte å komme mye raskere enn man greide å fordøye. Og krisen i Europa skyldes jo da en, altså man i Østeuropa fikk man da ulykkelig frihandel, avindustrialisering og fallende sysselsetning i tidligere Østeuropa etter 1990. Man greide ikke å ta med seg industrien og fornye den, men man fikk liksom et kollaps. Og så fikk man jo da en relativt rask integrering i EU i 2004. Og i stedet for at det virket til at lave lønninger i Østeuropa og høyere lønninger i Østeuropa skulle gjøre at østeuropeiske lønninger skulle gå dit, så fikk man da at vesteuropeiske lønninger falt, og så steg de noe i Østeuropa, men totalen ble at kjøpekraften til vanlige folk sank. Og samtidig så var dette da med å presse ut Sør-Europa, Sør-Europas både konkurransekraft, konkurranse om hvor industrien skulle plasseres, og også om midlene i EU til å utvikle landene i sør. Og dette er, etter mitt skjønn, en, skal jeg si, altså det biter over for mye for fort, og får altså et helt ubalansert system, også i forhold til hvor mange som skal utvikles parallelt. Så det jeg skjønner da, så blir industrien som flyttet til Sør-Europa, det flyttet videre til Østen med Kinas integrering, eller det ble da utkonkurrert. Fordelingen i EU ble vanskelig med østutvidelsen. Gjeldsveksten i vest kamuflerte problemene. Altså det betyr at man fikk en boligboble og økt fokus på turisme. Euroen forsterket gjelden, altså man ga lav rente, til tross for økt gjeld privat og offentlig, som gjør at vi kan holde dette gående mye lenger enn det som var ønskelig for og da vender jeg tilbake til 61, da Ragnar Frisch skrev artiklen «Det uopplyste pengeveldet» i orientering i 61, så kalte han da EEC-systemet en form for det uopplyste pengeveldet. Og det som det på en måte satt inn i våre tider kan settes opp til, det at FIRE-sektoren erstattet industri, altså finans- og eiendomssektorforsikring. Man trodde gjeldsvekst kunne erstatte inntektsvekst, inflasjonsmål erstatte politisk styring. Euro kunne erstatte markedskorrektiv. Vi må jo være ærlige nok til å si at det finnes et marked der ute som alltid korrigerer samtidig. Det er ikke alltid politikerne ser det og det trendet. Markedet trodde kunne erstatte finansreguleringen. Skattelett kunne erstatte budsjettbalanse. Og dermed så endte vi opp i en samlet pakke som etter mitt skjønn er veldig krevende. Og jeg ser ikke helt hvordan det skal løses, for å si det sånn. Det er på en måte at alle skulle med samtidig. Og man fjernet justeringsmekanismene gjennom felles valuta. De fire friheter skjulte etter litt over tid. Internasjonal frihet forsterket problemene. Og det som kalles David Ricardos komparative idé om internasjonal handel, det forutsatte at justeringene skulle komme gjennom at egne valutaer skulle styrke og synke pris. Som vært inne på, så har Kinas valutemanipulasjon og eurosystemet gjort at den justeringen er blitt borte. Og det har vært veldig store. Og Ricardo forutsatt altså fri flyt av varer i sitt system, men ikke av produksjonsfaktoren, altså du skulle ikke sende ut kompetansen og kapitalen, men du skulle flytte varene mellom land. Og disse tingene har man da på seg glemt, men man bruker likevel Ricardo og denne type argumentasjon for ytterligere å øke markedet, og derfor på en måte jo større marked, jo bedre det har vært et mantra, og man har tatt utvidelse på utvidelse i systemet, uten å vel så greie å fordøye en utvidelse før man tar en ny. Og da har vi da fått situasjonen at med gjeld skal gjeld fordrives, så har man gått fra privat gjeldskrise til en statlig gjeldskrise. Illustreres jo da ved Hellas, utfordringen i Hellas. Hvis gjelden var på 145% av BNP i 2010, så har man rente på 6%, da, som sitter av. Så har man inflasjon på 3%, da får man 3% nettoøkning av gjelden. Økonomien krymper med 6%, budsjettunderskudd på 9%.
og du ender ut med 163% gjeld i 2011. Og dette her jo den deflasjonsspiralen som nesten håpløst. At du får fallende priser, du får dyrere gjeld, du får høyere realrente, du får lavere forbruk, og så går det i en nedadgående spiral, og det på en måte der vi står, hvordan bryter ut av den. Og jeg tror ikke det mulig å bryte ut av den uten en betydelig gjeldssanering, sånn som også representanten var inne på. Og med fellesvaluta, så skjer jo da tilpassningen gjennom intern devaluering, og det ikke at valutaen faller, men det at inntektene faller, det den eneste måten du kan tilpasse konkurranseevnen på, i tillegg at det øker produktiviteten, når valutamekanismen ikke lenger fungerer. Og valutamekanismen jo veldig viktig i denne sammenhengen historisk. Islandske valutamekanismen har jo halvert seg, når hun falt med 50% siden, og de har jo nå sett alle fordelene med å ha den egne valuta. Ja. Du bygde flere, ja. Man har hang hele systemet seg, det kan du bare... Det blir for mye for. Men vi kan forklare å stå der, og dette på en måte det Jens-nettverket som har utviklet seg, og som gjør at vi har denne debatten som nå. Altså, gjelden henger sammen. Mitchell så på en måte... Tyskland, ja, de har ikke brukt penger selv, men de har vært like uansvarlige til å låne ut til for eksempel amerikanske selskaper. Så det var jo flere tyske banker som var på randen av konkurs i 2008, og de har ikke vært spesielt ryddige i den prosessen. De har ikke vært spesielt ryddige til min skjønn i den interne euro-utlåningen, og derfor så blir dette gjeldsnettverket så vanskelig å håndtere. Og siden gjelda i EU generelt er høy. Altså, den ligger jo, altså Frankrike har jo en gjeld på rundt 90% og Tyskland på 85%. Tanken man alltid har at, ok, det var sånn før, men denne gangen det annerledes. Det tyder på at det ikke så mye som er 90%. Takk.